Trude Marstein, Göra Gott har gjort det veldig bra i Sverige. Har du gjort deg opp noen tanker om det? Nei, det veldig, veldig morsomt. Det var min første opplevelse av å få en bok oversatt, og at den kom ut i et land som ikke kjente meg fra før, og som ikke hadde lest de tidligere bøkene. Og den ble jo bedre mottatt enn noen av bøkene mine har blitt i Norge, så jeg har fått fine mottakelser i Norge, men det var kjempefint, veldig morsomt. Ja. Er det planer om å oversette flere av bøkene dine til svensk? Ingen konkrete, men jeg håper jo på den siste. Jeg vet ikke helt hva som skjer med den ennå. Mm. Anne B. Ragde valgte din bok Ingenting å angre på som sin favorittbok for tiden. Det setter jeg veldig stor pris på. Jeg møtte henne i går og hun sa det til meg også. Så det var ja, veldig, veldig morsomt, veldig glad for det. Har du noen andre favorittbøker her på vår stand? Thomas Espedal, Mot kunsten, synes jeg er imot kunsten. Det er en veldig god roman. Veldig fin. Ja. Tusen takk.